fucking do lol! Er det hva? Gans ars, man, du får fett balla deg! Og du ser ut som en hest, du skjønner! Det var vel i grunnen, da har vi skjønt at det er ikke nødvendigvis den mørkeste veien som går til helvete. Ja, etter flere sånne krisemøter så har vi funnet ut at vi trenger hjelp til å komme oss videre. Vi trenger hjelp fra en mer profesjonell og profilert musiker enn noen av oss kan skryte av. Men trenger dere noe råd, eller egentlig hva du er ute etter nå? Altså, hvis det ikke fungerer, så det ligger noe bak. Det er jo solklart litt, sant? Det er enten instrumentene, sangen, vokalen, mixingen, lyden. Det er noe som ikke stemmer litt, sant? Ja, men hva skal vi gjøre da? Hva skal vi gjøre for å få oss til toppen? Jeg har et forslag om å bli boyband. Dra på Bodyline og ta en skikkelig halvnaken opptak. And cat suit and bendy eyes. Everybody you stare and wouldn't believe that this girl was mine. I should have known I was wrong when I left her for a life it did. But they say you never miss the water until it's gone. Yeah, guess I failed to love you. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, madames et messieurs, mine damen und herren, her er gutta som forener det beste fra to verdener. Gutta som får Backstreet Boys til å tisse i buksa. Til sin første live-opptreden noensinne har de valgt Russerevyen, heftig og beruset. Revyen som spilles på festiviteten i Levanger her i kveld. De fem er Slogum Thor, Slogum Thors bror, Tarjei Tulling, Rabalder og Bork Blod. Ta vel imot Belzeboys!